står her med Stian Ivrotten Hansen, som har signert en avtale som gjør han stjernespiller ut sesongen 2023-24. Og Stian, hvordan kjennes det? Nei, det kjennes veldig bra etter. Veldig moro å bli satt her på. Har allerede kommet i gang med både treninger og kamper, og hva har det tatt med dere så langt? Nei, vi har jo, jeg vet ikke, vært en måned på is eller noe sånt nå. Nå har utlendingen kommet for et to uker siden eller noe sånt. Så nå begynner vi å få fullt lag, og det ser bra ut. Ja, hvordan ser du på årets sesong? Nei, jeg tror det kan bli spennende. Vi har et sterkt lag nå. Så får vi håpe det blir enda bedre resultater enn i fjor. Men når man går på banen, og man har spilt både bortekamper og hjemmekamper i oppkjøringene her, og så ser man jo fort at det ikke er folk på tribunen. Legger man fort merke til det også ut på isen her, eller? Ja, det er ikke det samme å spille for 200 personer som det er å spille for 2000. Så vi får jo håpe det klarer å åpne opp litt utover sesongen for flere tilskuere. 200 folk med Sparta, det blir ikke det samme det, liksom. Nei, det blir ikke det samme. Hva tenker du om deg selv denne sesongen her? Har du noen forventninger, målsetninger? Nei, jeg har vel ikke gjort opp meg noen veldig målsetninger enda, men jeg føler ikke jeg fikk visst det jeg har inne i fjor, da. Så det er jo, målet er jo å prøve å få ut mye mer, da. Får vi se deg Gullhjelp i år, eller? Nei, ja, det hadde vært gøy, men det er ikke noe jeg forventer. Stian Nybråten Hansen skrev en kontrakt i går. Han gjorde det. Stian ser ut som en veldig lovende spiller. Nå har vi skrivet han har den sesongen pluss 3 år til, som vi er veldig glad for. Som vi ser, som alle unge spillere kommer ta Stian litt tid til å ta steget, men jeg synes han har taget rätt steg. I fjor kom han in och fick spela lite grann och förhoppningsvis lite mer spel till i år. Stor vuxen spelare som har väldigt bra försökt och en bra skott. Så han har allt som krävs. Det lyckas som hockeyspelare och det är, vi hoppas han gör det.